Hvorfor forstår jeg ingenting her? Noe som er gærent. Vet du hva som er gærent? Nei. Det er mystisk. Det er noe med den tyngdekraften i det rommet her, altså. Jeg hopper på trampoline. Du er han på fangene på fortet. Han med nøklerne. Du er han med nøklerne. Claude, hvor mange nøkler har vi? Jeg sa, hvor mange nøkler? Vi prøver å komme oss til neste utfordring. Hvor mange nøkler har vi? Du er fangene på fortet. Du må kjappe deg. Claude, hvor mange nøkler har vi? Hvor mange nøkler har du? Hvor mange nøkler? Fem! La grønn! Hvor mange nøkler? Fem! Å, herregud! Kjønn, takk, ja.